God morgen. Det var noen som sa det at man må begynne i Norge for å deretter lykkes ute. Jeg har dessverre aldri vært der før, fordi vi har ikke noe hjemmemarked. Vi håper å få det, men i øyeblikket så konsentrerer vi oss om andre deler av verden. Vi leverer solparker. Vi er en uavhengig kraftprodusent. Og per i dag så har vi 12 anlegg i drift. Litt over 300 megawatt som produserer, og under byggingen tre verdensdeler, også nesten 400 megawatt. Og så har vi mye i bagasjen, i ordrereserve, som vi kommer til å bygge over de neste 1,5 årene. Og vi har jo guidet markedet på at vi skal opp fra de 300 til 1500 megawatt under bygging eller operasjon innenfor utgangen av dette året, og det står vi fortsatt ved. Innovativ eller annerledes forretningsmodell? Ja, det er det. Og under utviklingen av modellen så møtte vi mange skeptiske mulige partnere. For de fant ut at vi satt på stort sett alle sider av bordet. Og da har man jo en tendens til å optimalisere sin egen bunnlinje når man får sjansen til det, eller hva? Så man måtte være veldig varsom med å opptre riktig, og var det konflikter, så gikk vi ut og lot partnerne ta standpunkt. Og det vi gjør, vi forstår markedene, vi forstår markedene for kraft, og vi konsentrerer oss stort sett om fremvoksende markeder. Vi har vært i Europa tidligere, USA, solgt våre assets her, men nå er vi i fremvoksende markeder. Og vi jobber veldig mye med utvikling, og den som tenker at dette er plankekjøring, han kan godt tenke det, men det er det ikke. Det er gjerne 40, 50, 60 forskjellige typer avtaler som må på plass før at vi sikrer alle stakeholderne. Og det er helt nødvendig, for vi inngår kontrakter som går over 20 år. Power purchase agreements eller kraftsalgsavtaler. Vi låner 80%, og så bruker vi 20% privat kapital. Vi har et børsnotert selskap, slik at det er mine og dine penger som går inn i selskap, og man er jo ikke interessert i at man skal ha noe risiko knyttet til disse investeringene utover det som er vanlig forretningsrisiko. Og så er vi transaksjonell kontroll. Det betyr at vi står for finansiering, vi inviterer partner inn på, gjerne kall det våre premisser, men mer på et forretningskonsept som de forstår hva de går inn i. Og så bygger vi. Og når vi er ferdig, så er det ikke slik som når man bygger for en tredjepart, at da forsvinner man. Vi er da eier de neste 20 årene. Vi har også operasjonell kontroll. Og vi drifter anleggene, og vi bygger i dag opp et kontrollrom i Cape Town som skal styre anleggene våre 24-7, slik at vi kan få bruke og utvikle algoritmer for å optimalisere anleggene, for å så dele kunnskapen som vi tilegner oss mellom anleggene. Og dere ser vi er i relativt rask vekst, som jeg sa tidligere. Vi vil fortsette veksten, og vi vil komme tilbake til hvor sterk denne veksten skal være, men vi kommer nok til å vokse 300-400 megawatt per år fremover. Det er slik vi ser markedet. Vi har snakket en del om priser og kostnader. Og jeg begynte i dette selskapet i 2009, så bygde vi 20 megawatt, som vi fortsatt eier i Tsjekkia. For den samme mengden penger vi brukte da, så kan vi nå bygge 120 megawatt. Helt ekstremt. Og hvis det er noen som tror at denne kurven stopper der den er nå, så gjør den ikke det. Vi er veldig tidlig i teknologiutviklingen. Vi kan legge på batterier, vi kan legge på andre typer teknologier, og det betyr at vi er ekstremt optimistiske til markedet, men vi er også litt usikre på hva slags type forretningsmodeller som kommer til å utvikle seg etter hvert. Er det grensesnittet mot kunden som blir viktigst, eller er det å produsere, eller summen, eller en rekke andre elementer? Hvis vi ser på porteføljen vår, så produserer vi som sagt for 300 megawatt i Sør-Afrika. Vi er den største produsenten av solkraft i Sør-Afrika, og vi kommer til å bygge enda 260 megawatt der over de neste par årene. Vi bygde et prosjekt i Sentral-Afrika, i Rwanda, og det var ikke lett å skipe 200 containere inn dit. Man måtte krysse en del grenser, men vi fikk det til på rekordtid. Faktisk så
finansierte vi og bygde anlegget på bare 7 måneder, og Erna Solberg åpnet anlegget for 2-3 år tilbake. Vi bygger nå i Malaysia, vi bygger i Brasil, og det jo der vi har invitert Statoil inn, for at de skal lære litt av den måten vi jobber på, og vi forhåpentligvis også lære litt av den måten de tenker på når det gjelder finansiering. Og så bygger vi Honduras. Så kommer da backloggen etter hvert. Et av våre hovedpilarer at vi skal bygge på partnerskap. Og vår sterkeste side, ja, kanskje litt oss selv, men det de partnerskapene som vi utvikler virksomheten knyttet til. Og vi jo i grisgrendte strøk, for å si det mildt. Og det betyr det at vi avhengig av partnere, medieinvestorer og de som gir oss kapital, altså de som gir lånene våre, for å ta ned risikoen. Og alle disse institusjonene her gjerne involvert i flere typer infrastrukturprosjekter i de landene. For eksempel i Mali. Det jo et sted du flyr over som du gjerne ikke lander i. Ikke sant? Landet ikke bankable, utilityen ikke bankable, men vi gjør prosjektet bankable. Og det betyr at bankable betyr at du sikrer disse cash-strømmene som skal dekke både gjelden din og egenkapitalavkastningen. IFC, det den private grenen av Verdensbanken. De overalt. Og ikke for å ta munnen alt for full, men de blitt sånn household partners i alle deler av verden. Og det som viktig da, det å tenke at det tar ned risikoen. For vi i disse landene i 20 år minimum. Vi har også en avtale som går utover de 20 årene. Så hva med Norge? Vi har jo hørt nå tidligere i dag at Norge har fantastiske muligheter. Vi har tatt initiativ til Scatec Solar Innovation Day, og jeg tror en del selskap som i salen her har deltatt på det, og det nemlig å invitere da innovative selskaper med produkter, ideer, forretningsmodeller inn i prosjektene som vi har rundt omkring i verden. Norge har en unik posisjon, og det vet vi. Altså, vi ikke politisk utfordrende for de fleste av de landene vi snarere tvert imot man ønsker å samarbeide med oss. Vi nå godt inne i utviklingsprosjektet i Iran. Vi håper at Iran lykkes. Det klart at det litt skurr fra andre siden av Atlanteren, så man må takle, men det løser seg etter hvert. GIEC, vi også en EPC-leverandør, ikke sant? Vi bygger prosjektene, og vi har akkurat de samme garantier knyttet til de kontraktene som vi hadde bygget for en tredjepart. Det betyr at du har 10% performance-garanti. Og når vi, som skal bygge 12 milliarder av prosjekter over de neste to årene, må ut med 1,2 milliarder i garantier, så kan det være utfordrende. Her har GIEC vært enestående og bistått. Så tenk på det, dere som har de samme ambisjoner. Norad tidligstudier, den mest risikoutsatte delen av virksomheten vår, det når vi bygger og søker opp muligheter rundt omkring. Og i dag, Bangladesh, Pakistan, Filippinene, mange andre steder i verden, mange andre steder i Afrika for eksempel, da det greit å ha noen penger som vi kan benytte oss av. Og faktisk så lykkes vi de fleste stedene vi Statoil jo der, de har ambisjoner. Jeg studerte sol i 1980 faktisk, men så ble jeg sugt inn i olje- og gassindustrien og var der i 30 år. Vi jobbet for Aker Subsea blant annet, og jeg vet hvordan Statoil tenker. Og for de av dere som tenker tilbake på Statfjord og Mobil, så var ideen både Saga, Hydro og Statoil, det at de ønsket å forstå hvordan lisensen funket. Og sånn tenker de her også. De jobber sammen med oss på prosjektene, både på byggesiden og på senere operasjon. Og man kan jo tenke seg, utvikler vi en konkurrent? Nei, vi har så mange av de fra før. Så her jo greit at vi samarbeider, vi som har litt sånn lik kulturell bakgrunn, og gjør oss begge sterkere. Så jeg helt sikker på at det samarbeidet med Statoil kommer å utvikle seg videre. Sustainability eller bærekraft for oss veldig viktig, for vi hjelper samfunnet vi i. Det tar ned risikoen når vi bygger, og vi kommer til å være der i 20 år. Slik at vi bygger skoler, vanntanker, vi bruker veldig mye penger på dette her. Og vi har også tatt et skritt videre, og det at vi måler oss selv mot 6 av bærekraftmålene til FN. Slik at det blir mye mer metrics i den sustainability-rapporten, eller bærekraftrapporten som kommer fra selskapet vårt, nå mot slutten av første kvartal. Da har vi 12 sekunder igjen, og jeg har en slide igjen. Og det
de projekten vi ser rundt omkring i verden. Vi har mer enn 2000 megawatt på toppen av de 1500 og backloggen som vi jobber med. Vi synes det ekstremt interessant, det komplekst. Vi en liten verden i Oslo. Faktisk har vi 25 kulturelle og nasjonale bakgrunner. Og det ikke bare, altså, det ikke by accident, det by design. Fordi vi vet at har man en multikulturell innsikt i de forskjellige landene, så tar man ned risikoen, man ser muligheter som man ikke ville se ved å bare, håper jeg å si. Det ikke bare det, å komme fra Norge. Så tusen takk skal dere ha. Det var veldig artig å være her.